I Drammensområdet i dag så det ca. 100 000 mennesker som bor. Har du tenkt noen gang på hvorfor Drammen ligger akkurat her det ligger? Det skyldes to viktige naturressurser, en stor elv og skog. I dag skal vi følge tømmerets reise gjennom flere hundre år. Vi starter på år 1200. På den tiden bodde de aller fleste menneskene på gård og var selvforsynt. Selv om de klarte å produsere et eget bruk, var det nødvendig å produsere mer enn det man selv trengte. For de fleste bøndene var leilendinger og måtte betale for leie av jord til storbonden. I tillegg måtte man betale skatt til kirke og kongemakt. For å skaffe seg penger til dette, tok folk i bruk ressursene i naturen utenfor gårdens grenser. Skog var en av de ressursene det fantes mye av i området. Tømmer ble benyttet til å bygge blant annet hus, båter, møbler og spiseredskaper. Men hvordan klarte man å frakte så mye tømmer den lange veien fra en gård i Eiker til Svelvik? Elva var en viktig ressurs før, og det den fortsatt. Siden treet flyter i vann, så kunne elva brukes til å frakte treet fra et sted til et annet. Det det som kalles fløting. Tømmerfløterne brukte fløtaker, en lang stokk med en krok i enden, til å dra løs noen tømmerstokker slik at resten fulgte med. Plutselig kunne tømmeret løsne, og da gjaldt det å komme seg unna så fort som mulig for ikke å bli skadet. Du har kanskje lagt merke til skulpturen av en tømmerfløte ved Bragernes torg? Den skal minne oss på å hedre tømmerfløternes innsats. I takt med den økende produksjonen av trelast økte også handelen. Drammenserne kjøpte og bygde egne skip til å frakte varer ut av landet, samtidig som det kom flere skip fra ute i Europa. Bragernes som handelssted og Kobbervik havn fikk både økt sin trafikk og handel, noe som førte til at flere flyttet dit og kunne ta seg jobb der. Flere kjøpmenn valgte å flytte sine forretninger over til Strømsø på 1640-tallet. Kaplengården en av Norges best bevarte bygårder fra 1600-tallet. Mange av de eldste bygårdene finner du akkurat her på Strømsø i Tollbugata. Og som dere skjønner av navnet, så bodde Peder Cappelen her. Han ble født inn i en rik familie, noe som ga ham en bra start og mange muligheter. En viktig forutsetning for at Peder Cappelen kunne leve et liv i rikdom og tjene penger, var jo alle arbeiderne som jobbet for ham. Tømmerfløterne, tømmerhuggerne, saltkokerne, de som skar bord, bygde og reparerte skip og seilte ut på havet. Uten disse arbeiderne hadde ikke Drammen blitt det fantastisk flotte stedet som vi i dag kaller elvebyen Drammen.